Ja, nu ska jag se ett ögonblick. Radioresepsjonen på P3. Særlig, si det var Katie Tunstall, og det en ære og en glede for meg å ønske hjertelig velkommen til Radioresepsjonen, et lettbeint underholdningsprogram som går mellom 1 og 2 her på NRK P3, og det også en ære for meg å ønske velkommen mine to kolleger og to av mine beste venner, eller to de beste vennene mine som sitter her I studio. Vi en kameratgjeng på tre stykker. Bjarte Paul Kjøstheim, velkommen. Takk for det, Steinar. Og selv om jeg behandler deg litt dårlig noen gang, Bjarte, så det fordi jeg elsker deg, du vet det. Det vet jeg. Ja. Og så min bror også. Hei, Tore. God ettermiddag. God ettermiddag. Det for deg faktisk ettermiddag. Faktisk. Det mange som jeg liker å være liksom, bestemt på det, at etter klokka 12 så det ettermiddag. Jeg synes også man skal være litt nøye på det. Og ja. Formiddag, ja, det før. Det før. Det veldig enkelt og greit. Sikkert mange som hørte på sendingen vår I går også, ja. På 17. mai. Mm. Mange har sikkert vært I tvil om var det direkte eller var det opptak? Ja. Var det direkte eller var det opptak? For meg så var det direkte. For meg var det opptak. Det var opptak for deg, ja. Ja. I dagens sending så det jo også ting som skjer, og I dag vi direkte. Vi litt sånn grøtete alle tre dager, føler jeg. Vi litt sånn satt ut av at vi feiret da nasjonaldagen I går. Kanskje litt kraftig? Ja, det ble vel både det ene og det andre. Mm. Vi kan jo snakke om det snart. Vi skal freestyle-rappe litt I dag. Og da, da sender man et forslag til 1987 med kodordresepsjon om hva dere der ute I Norges land, Peter-lytterne, vil at vi her I studio skal freestyle-rappe om. Og da gjør vi det. Da gjør vi det. Altså vi plukker ut noen, for vi får jo mer forslag enn det vi rekker å gå gjennom. Ja. Men da plukker vi ut de forslagene som vi synes de beste, og så rapper vi da om disse temaene. Freestyle-rapper. Det en egen uttryksform. Vi valgte vekk dikt, for eksempel. Synes ikke det var så gøy å dikte, og det ikke så gøy å høre på heller. Ja, limerick har vi tatt vekk. Så havner vi da på den litt unge, friske, hippe freestyle-rappinga. Annet som skjer I sendingen I dag, ikke noe som trenger å nevnes egentlig, det bare å følge med etter klokka blir ett. Dette jo en time som går forholdsvis fort, synes jeg I hvert fall. Nå skal vi spille musikk. Ja. Hvis ikke du fornøyd, så har du jo 30 dagers klagefist. Fist? Jeg må henge meg opp I ting du sier feil, Tore. Klagefist. Det et gøy ord. Ja, det det. Hva kan det være, hvis du finner på hva klagefist Kanskje jeg kan rappe om klagefist I det. Kanskje. 1987 kodord resepsjon hvis du har et forslag til oss, og e-post rrkrøllalfa.nrk.no. Skal vi høre han Ghostface Killa da, eller? Kan vi gjøre. Og sammen med han, han tvekjønna Neo. Det var litt nedsettende, faktisk. Ja. Det nedsettende å være tvekjønna? Nei, ja, hvis noen hadde sagt tvekjønna til meg, så jeg, tusen takk for det. Du får det beste fra begge kjønn. Steina, tvekjønna. Joho, takk for det. Dette back like that. Radioresepsjon mandag til fredag klokka 1 på P3. Oh yeah! Woo. Yeah, han vet hvordan han skal gjøre det. Ghostface Killa vel på en slags mentor for oss på denne torsdagen. Vi skal freestyle etterpå. Jeg tror han har skrevet faktisk denne teksten for hånd, og så synger den eller rapper den. Jeg skrev det for hånd. Det tror jeg. Altså, han skrev først for hånd. Han kladder først, og så fører han inn. Førte den inn I framework etterpå, og så skrev han ut på en matriseprinter. Og så hadde han med sin studio, og så rappet han det inn. Mm. Var det Ghostface Killa du hadde som sånn nickname når du spiller sånn... Battlefield 2, ja. Tenker du på? Skytespill. Nei, da det Crazy Eyes Killer som gjelder. Ja, det Må var ikke det. Forveksles med Ghostface Killer. Nei, Crazy Eyes mye råere og tar mye mer liv enn det Ghostface noensinne har gjort. Jeg sier ikke det. Back Like That heter låta, og han hadde med seg da den tvekjønne Neo. Som var et kompliment. Og som må understreke at det å være tvekjønnet kan være et kompliment, hvis man vil det. Ja. Hvis man vil at det skal være noe negativt, så kan det være det også. Det har jo gått en dag hvor vi ikke har vært på jobb. Vi har vært ute og feiret nasjonaldagen. Hva har skjedd I løpet av de siste 24 timene? La oss begynne med deg, Tore Sagen. Ja, jeg var hjemme I går. Ja. Jeg gikk ikke i barnetoget. Jeg så på det på TV. Ja, for det litt koselig. Ja, faktisk. Det gir meg den ekstra gode, lune stemningen av å tusle rundt I slåbroken min og gjøre I stand til fest på kvelden som jeg hadde. Du høres ut som du lever som Hugh Hefner. jeg har ikke har et liv ikke ulik Hugh og det var stort sett det jeg gjorde var måtte vaske der hvor jeg bodde og sånt for å gjøre det klart til fest på kvelden. Hva slags slåbrok har du? Det en hvit bomullslåbrok. Ja, så det ikke silke som Hugh. Nei, det ikke en kimono.
Det en vanlig slåbrok. Det kan jeg bare si en liten ting I forbindelse med det, å se barntog på TV og sånn. Mm-hmm. For det var, kan jeg si at det var urovekkende mange reportasjer som handlet om våre nye landsmenn, og om de valgte å gå I bunad, og at de var så godt integrert og så videre. Jeg altså så at somalierne hadde feiret veldig det somalske miljøet I Oslo, feiret veldig. Jeg synes det litt sånn påfallende at alle sånne reportere fra NRK liksom, ok, vi skal lage 17. mai-reportasje, vi må finne en eller annen innvandrer som godt integrert, som snakker perfekt norsk, og som elsker 17. mai. Og det synes jeg synes det kan bli litt kvalmende når det blir for mye av det. Da logget de seg på innvandrerregistret, og så fant de de riktige kriteriene, så intervjuet de, tok på dress og sløyfe, vips, det på TV. Det var mye av det I går. Ja, det hyggelig at, det hyggelig at man har tak I det, men det kanskje ikke bare det. Jeg stusset over at de tvekjønnede ikke blir intervjuet under reportasjen. Hvordan feirer de 17. mai? Ikke sant? Fordi de tvekjønnede blir tilsidesatt, og ingen som vil snakke med de. Nei, de går I egne tog, de. Ja. Tvekjønnede. Tvekjønnede tog. Mm-hmm. Ja. De går opp på Torshov, og så bak over Sagene. Dette blir veldig lokalt. Jeg tror ikke alle lytterne med på hvor Torshov og Torshov en by I Oslo. Nå måtte jeg komme med sånn ekstra. Ja, men alle de tvekjønnede kjenner til dette her, for de går I et tog. Ja, men tenk hvis det kom en helt ny tvekjønn som ikke visste dette da, Steine. Vil du vite hvor dette toget var? Torshov I Oslo. Overfor Torshov, den ene på Sagene. Bjørte, var du ferdig, Tore? Ja, jeg var det. Du var det? Det var ikke stand-up, vet du. Nei, det er viktig. Dette ikke stand-up. Nei. Det bare et fjolte radioprogram. Ja. Bjørte? Jeg var jo oppe hos Tore etter at han hadde gjort rent, og hadde hengt fra seg slåbroken og tatt på seg ekte klær. Takk for det. For da hadde han et litt grillpartei. Så du mener at slåbrok ikke ekte klær? Nei, det tullig klær. Ja vel. Det klær så god som alle andre, det. Ja. Bare at det ikke så utbredt å gå med til daglig. Mm. Faktisk. Ja. Og så var jeg der, og så så jeg en fryktelig fotballkamp etterpå der. Ja, og da snikk det med laget ditt, Bjørte. Nei, de tappte Champions League-finalen, og så gikk jeg ut av den puben I protest. Jeg holdt nesten på å begynne å grine. I protest mot? Mot hele finalen. Ja. Mot hele arrangementet. Hva synes du om han Terje Hauga, han dommeren? Nei, jeg ikke stor fan av han. Nei. Men du litt sånn, du har fått kommentarer her på sms'en at du litt sånn trist I dag. Jeg henger den der bitterheten igjen fra gårsdagens fotball? Ja, det sånn at det kjekt å snakke om alt annet enn akkurat den kampen. For jeg, sånn, når jeg våkna I dag tidlig, så var jeg I overraskende god form I forhold til... så god form! Ja, for jeg var helt knust da jeg la meg. Knust! Stakar, Bjarte! Ja. Det fint at man liksom interesserer seg for noe sånt, og så går det, altså man interesserer seg for fotball, så går det, så taper laget ditt, og så blir det veldig trist. Mm. Det var, jo egentlig ment som underholdning, vet du, denne fotballen. Men ja. Så trist som det kan være. Ja. Tenk så gøy hvis jeg hadde vunnet da, Bjarte. Ja, det hadde vært fantastisk. Men det gjorde det ikke. Nei, men det sikkert sånn at du han gale rumpedreper på det skytespillet ditt. Det ikke rumpedreper, også, crazy eyes, altså gale øyne. Ja, gale øyne. Ja, crazy eyes. Ja, så tenker jeg når du blir skutt gang på gang, så blir sikkert du også trist. Ja, men ikke så trist som du blir. Jeg lager ikke sånt, det biter ikke på meg. Men hvis jeg skal fortelle litt om hva jeg opplevde I går Ja, gjør det Så opplevde jeg det og at det å slikke på potten etter, På slikkepotten Etter at man har laget glasur til kake ja. Da kan man bli fryktelig mett ja. ja Og jeg tenkte at nå stopper hjertet mitt snart For jeg spiste så mye sånn, Du slikket så mye på potten Du må ikke slikke på potten så mye sånn. Jeg elsker å slikke på potten Og jeg merket at jeg hadde gjort det på kanskje 20 år Så det jeg fikk flere Så det 20 Jaså, det jubileum. Det 20-årsjubileum siden du slikket på potten første gang. Ikke første gang, siste gang. Ja, så vi kan jo kanskje feire. Ja, det blir det. Rar dag å feire. Spritt champagne, det 20 år siden du slikket på potten. Ja, men det fint det. Men det når du har, det ga som mer smak, at du tenker at dette vil jeg gjøre på fast basis fremover? Hver onsdag fremover skal jeg slikke på potten, lage kake og krem, og så slikke på potten. Og så får vi høre om det på torsdag. Ja, på radio. Det blir fryktelig kjedelig da. Ja, kjedelig. Nei. Vi får høre om det kanskje 2-3 uker helt til jeg dør av å slikke på potten. Ja. Ja, men det en fin oppdatering av hva som har skjedd I våre liv denne herlige 17. mai-dagen. Nå skal vi høre en sang som vi liker veldig godt alle tre. Mm. Det jo da Nothing Else Matters, og det står at det ett minutts forspill her, så jeg kan snakke ett minutt, men det skal jeg ikke gjøre. Jeg skal la gitaren til, hva heter han igjen, Tore? Hvem? Han som spiller gitar. James Hetfield. Ja, han spiller gitar, og samme han Samme han Kirk. Hammett. Hammett, ja. Kan bare si at vi kan gå for flere sånne forslag til freestyle. Ja, 1987 koder I resepsjonen. Dette radioresepsjonen. Ja, man. Du hører på radioresepsjonen på P3. Ja, hallo, det Bjarte. Hei, Bjartemann. Det din far som ringer deg. Å, hei, far. Hei, Bjartemann. Går det bra med deg?
Ja, jeg sitter her på taket I Randaberg og klør meg på ørene, så her alt tjikk-tjikk-tjikk-tjikk-ha. Ja, så bra. Ja da, og med deg? Ja, det fint med meg også. Ja, hvordan går det der inne I syndens storby? Det vel hor og fyll og onani og uetisk behavior så langt øyrekke, tenker jeg? Nei, det ikke det altså. Det går fint her altså. Ja, hvordan går det med onanien, Bjarte? Nå må du holde deg for god til å la deg friste av onans levesett. Ja, men du trenger ikke å spørre om sånne ting, for det går bra. Det gjør du ikke så ofte. Jeg har webkamera på soverommet ditt, Bjarte, så jeg kan følge med online hva som skjer der inne. Har du webkamera på mitt soverom? Jeg har webcam. Har du det? Jeg ringer deg av en spesiell grunn, min lille Bjarte-gutt. Ja vel. Og jeg har snakket med naboen din, Ahmed Ahmadiyya. Har du snakket med Ahmed Ahmadiyya? Jeg har snakket med Ahmed Ahmadiyya, og han bor vegg I vegg med deg. Ja. Og Ahmed Ahmadiyya kunne fortelle meg at du sitter til langt på natt og kikker på idiotboksen. Time etter time med TV. Er det sant? Har han sagt det? Og hva har jeg sagt om å kikke for mye på djevelkassen? Du vet at fjernsyn Belzebubs verk, Bjarte. Det Satan som har funnet opp TV, Bjarte. Er det sant? Han har aksjemajoriteten I både Sony og Philips og Sharp. Har han det? Det har Satan, og Satan vil forføre deg, Bjarte. Han vil lede deg inn I sitt brennende rike. Jo, jo. Og TV en avgud skapt for å lede mennesket inn I avgrunnen. Er det sant? Ja, det sant, og du burde vite bedre, Bjarte. Ja, ja, jeg skjønner jo det. Og det som med TV at øynene dine kan ramle ut av for mye TV-titting. De kan ramle ned på gulvet, og da kan du tråkke på dem, og da blir du blind for resten av ditt liv. Og vil du leve som en blind mann, Bjartemann? Vil du det? Vil du leve som en blind mann? Vil du? Nei, nei, jeg vil jo ikke det. Jeg vil jo ikke det. Nei, da, Bjarte, jeg bare flipper med deg. Øynene dine kan ikke ramle ut av og se på TV. Jeg bare flipper. Åh, flipper du? Du kan se nyheter og de koselige programmene til han, Pastor Svartdal. Han en koselig mann. Ja, ja, jeg skjønner. Ja, det kan jeg se på. Han vakker å se til. Jo, jo. Hadde jeg vært kvinne, Bjarte, så hadde jeg nok falt for Pastor Svartdal. Ja, men det det jo ikke. Så... Jeg ikke kvinne, Nei. Men jeg kan fortelle deg at mor død. Hæ? Mor død som bare det. Nei, det sant? Hun ramlet av den nye trampolinen vi har kjøpt oss. Har dere trampoline? Ja, vi har trampoliner. Hun elsker den trampolinen, Bjarte. Ja, jeg kan jo forstå det, men jeg visste ikke dere hadde det engang. Vi så... kjøpte den nå I helga. Oh. Men I formiddag så satset hun for hardt og spratt 10-15 meter opp I lufta og landet midt I en revesaks som jeg hadde liggende. Åh, nei. Så det Men jeg kan komme hjem med en gang, jeg da. Neida, mor ikke død, Bjarte. Hun lever I beste velgående, og hun tar seg rundt meg nå. Jeg skal ligge med henne etterpå. Åh, det var godt. Så det var bare flipp det også? Hun død, Bjarte. Er hun død? Hun drakk for mye brus, og det var kullsyra som tok knekken på mor di. Det sant? Hun drakk så mye brus, og hun rapet jo aldri, Bjarte. Nei. Så hun var jo ganske opplåst da, før hun sprakk som en ballong her for bare 5 minutter siden. Oi, bare for 5 minutter siden? Ja, det var stygt. Og så forteller du det først nå? Nei, det bare flipp med deg, Bjarte. Jeg har humor, Bjarte. Jeg synes jeg en ganske artig far. Ja, det du. Ja, jeg har humor. Du flipper mye. Jeg flipper med deg. Ja. Ja, du flipper med meg. Jo, jo. Men du får kose deg inn I sin storby. Ja, jeg skal gjøre det. Og ikke la han tjukke boller som du jobber sammen med mobber deg for mye. Tenker du på Steinerbassen? Tenker på Steinerbassen. Ja, nei, jeg skal passe på. Ja, gi meg et nuss over telefonen. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Et lite nuss over telefonlinja. Et til. Nei, jeg må legge på jeg nå. Greit, Bjarte. Steinerbassen kommer nå. Shalabais. Du hører på radio. Radioresepsjonen på P3.